ikke lett på sjøen nå. Nei. Det er dypt her. Satan, det der er mer ekstremsporten det jeg driver med i hvert fall. Hvor mye veier han? 6 kilo? 7 kilo? Nei, jeg gjør han jo alle. Ja. Ja, ja. Stig han bort. Skal det være, så skal det være. Håper vi blir skutt på fra den siden, ikke her da. Da. I viking da. Hva skjer du ser sent da? Vi finner et bedre tøy senere. Kappa den. Nei, det er helt nytt. Du kan få kappa et annet. Ja, ok. Men begynner med deg krysskipet da, da. Ja. Ja, her ser han ikke på dette. Ja, du glemte den. Dra haka. Ja, den ligger i tingene jeg har frakt da. Men de har en liten jolla der vi kan ta, se. De prøver å male det og sånn. Ta med de. Farvel, Stavanger. Og hallo, nye horisonter. Og er vi straks ut av Byfjorden. Så da kommer vi rundt kanten her. Så skal vi heise Genoaen. Og så seiler vi rett på bukken. Autopiloten! Hva faen skjedde? Du har kommet bort igjen! Nei, du har høytaleren rett under der! Det er jo magnet! Det er kompass inni! Sett høytaleren langt vekk fra han! Sett han der! Vi reiser jo av gårde i 2,5 knop nå. Er ikke senga komfortabel nok fra før av, hæ? Nei. Hvor mange skinn har du der? Nei. Bare fire. Fire, ok. Ja. Og så har vi fire minutter. Kramsundet, så er halvannen time fra Avaldsnes, går for motorene. Litt improvisert lanterne der. Finner du retningen, Frik? Nei. Lager vi her fast i to dager. Så det er godt å komme seg videre. Jeg pleier å ta den i vanta her, for da ser du roret der, da går du ut på, det går helt fint. Se, jeg har gjort det 100 ganger før. Og så tar jeg her, så jeg er vei. Så når jeg snur nå, så bare vrikker jeg ut. Så her vet du, bare, du kan bare rikke her på roret på den, så går den fremover. Se. Jeg går i 0,9 knop. Du klarer det ikke lenge da. Alt du har, alt du har. Bare kommer oss ut av den lille bage vi har her. 1,2 knop. 1,5. 1,6. 1,7. 1,8. 2,2.
helst ta 3,5 sekunder den brua når jeg glemte å sjekke tidevannet. Da nærmer vi oss Karmsundbrua, og her ser du portvokteren. En seilbåt som kjemper mot strømmen, ser det ute. I så fall slipper vi av strømmen imot oss, og krysser for harde livet. Det er kvalskuta. Vi har puen i bøen og det hele. Vi er ikke i konsiktet. Er det det? Ja, faen, det er optikk på. Blitt så moderne. Haugesund. Det er forbilagt. Vi er med utås på sletta, som er seilet i mitt lå. Holmene og skjera. Så vann er å seile forbi disse drittskjera her. Som gjør at vi må følge med hele veien. Og så bare knekke skrått ut. Sånn at vi ikke kan treffe enten plattformer. Men det fine med plattformer, det er jo at hvis du kommer for nærme, så kommer det jagerfly eller et eller annet. Så da trenger vi ikke fylle med der heller, for da blir du vekt. Det er meldt at det skal roe seg ned, faktisk. Det blir bare roligere, så det er mulig at i natt så tar vi bare ned forseilet, så bare kruser med downwind. Vi går jo skrått ut nå. Så, men velkommen til Nordsjøen! Finere enn dette, har du aldri sett den før. Ja, vi er på sett Austevoll straks. Vi får aldri gå langt nord med. Så, nå er vi ned. Ja, vi er oppe i 5 knop igjen. Merker du ikke engang. Vi går med vinds. Sydvestlig vind. Da er det... Får jeg oss noe mat her, og så skal Frikk sove mens jeg... Helt hva jeg skal gjøre. Om 4 timer så treffer vi trollfeltet, hvis vi holder denne kursen. Som går 2 kilometer fra internasjonalt farvall. Så vi satser på å ta ned genoene og så går med vinds. Og bare utsatte nå for komforten sin del. Men det blir en lang natt. Vi har snart dratt 80 kilometer allerede i dag. Så det var jo 300 totalt, så vi ligger jo sinnssykt godt an. Flyter som kork. Der er munningen på Sognefjorden. 17,36 nautiske om Syrbo. Så vidt kjipt av land der borte. Så, men det begynner å bygge seg opp nå, så vi trekker innover mot land, og så skal vi kjempe. Det var jævlig kvitt også, da. Hvem trenger reva når du bare seiler med storseilet? Ha, ha, ha. 4,8 knop. Det er innløpet til Sognefjorden.
til Sognesjøen. Så det begynte å blåse opp utpå. Og du er blitt så akklimatisert at du merker ingenting lenger. Nei. Da har vi passert Sognesjøen og seilt inn med innløpet til Sognefjorden. Sørbuei tror jeg det heter der vi skal til nå. Så må jeg gå for motor og fort, for det har vært litt kraftig kast i veien. Og det tok lang tid å få start på motoren. Så nå er vi første dagen i gang, så vi må ikke stoppe den. Dag på rad, bare slapp av. Har spist godteri og junk food generelt hver dag. Til frokost og lunsj og lunsj nummer 3 og 4 og middag. Så jeg sitter bare her og venter på at reggene skal jeg sikre og game imens. Veldig oppfinnsom på gamingfronten. For den forrige pakken. Ja. Det er mye billig da. Jeg kødde jo når jeg sa fuglemat da. Gud. Jeg tror jeg skal riste det hele. Nei, men det er akkurat det samme. Ja. Så er det ikke noe sånn not for human consumption på eller noe sånt. Passer fint. Så nå, Frikk, er du klar til å heise seil, eller sette seil igjen? Haha, kødda! Hva chill. Slakkline. Så han mener selv han ikke kommer til å bli blaut da. Rik! Du er klar til å gå på slakkline nå? Du sa du klarte det. Ok, vent da. Sånn! Vi har ankret en gammel kai her, eller et båthus. På, var det Henningsøy, eller rett og slett hva det heter. Så jeg så det på satellittfoto. Jeg så først noe på kartet, så jeg ikke helt forstod det. Så her er det dypt nok da. Problemet er tidevannsforskjellen begynner å bli mer enn en halv meter enn det er i Stavanger. Så kaien her heller litt
utover. Så for å unngå at det skraper opp hele undersiden på båten, sånn som har skjedd før, så har vi satt en fortøyningslinje der, for å få den litt lenger bak. Og så har vi hevet ut i ankeret. Det her. Bare for å få litt vekt ut. Det er jo 15 kilos brusanker. Så som en sånn siste greie, så har vi festet det nye båndet der. Så det skal strammes opp litt. På et vis. Når man har stramt det her selvsagt. Sånn at båten blir strekt ut vekk fra land. Og så er det fendra. Passe mye fendra. Så det er kjempefint. I hvert fall på film, for da kjenner dere ikke knappen. Da er vi på tide med dagens høydepunkt. Det mest spennende som skjer, det går det an å få start på motoren i dag. Så det har tatt opp til en time. Det var jo overraskende. Jeg tror trikset er å filme motoren når du starter den. Ta en sånn vil prestere da. Ikke jeg går på Rema 1000 på veien. Ah nei, beklager, vent litt, vent litt. Her har du hvis du skal på Rema 1000. Ja. Det er der en til Coop Extra, tror jeg. Ja. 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 Nei, men det er gud. Sånn, da får du ha en god tur. Ha et godt skoleår.